Amundsen. Sjokkerende nok, en film om Roald Amundsen, polfareren. Regissert av Espen Sandberg, skrevet av Ravn Laneskog, med Pål Sverre Hagen som Roald Amundsen, Christian Rubeck som Leon Amundsen, og ingen ringere enn Catherine Waterston som Bess Maggots. Maggot? Og en del andre dukker selvfølgelig også opp, sånn som My Man! Preben Holmeland, i en bitte liten rolle. Han ikke My Man, altså, jeg bare liker han. Det en ting. Jeg holdt på å facepalme så det klaska når en viss ting skjedde i filmen. Finn ut litt senere i anmeldelsen hva det er. Det er litt negativt. Jeg liker å starte med det positive. Ok, filmen ser smashing ut. Den har en mørk og brooding atmosfære med tung, dyster-ish musikk. Liker det. Effektene er helt topp. Jeg tror ikke jeg så noen ting som ikke så bra ut. Ikke at det er så utrolig mye synlige effekter, men det er nok en del, for jeg tror ikke så mye er spilt inn på noen av polene. Filmen hopper jo litt frem og tilbake i tid, så folk må se litt gamle ut, og det er kanskje den beste gammelsminken jeg har sett i mitt liv. Og nei, jeg snakker ikke bare med norsk film. I hvert fall right up there. Veldig bra. Og hudpleieproduktene Bess bruker, vil jeg gjerne ha kloa i, for damn, that girl eternally young. De har glemt gammel sminke på hudet. Jeg synes filmen har god driv, for det meste. Den dipper litt her og der. Burde kanskje vært 10-15 minutter kortere, men så favner filmen mye. Kanskje litt for mye. Det blir litt oppstykket. Det er mange hendelser som skal med. Kanskje de burde tatt ut en. Og så hopper den over småting her og der, som forvirrer meg litt, og bidro også til den oppstykkingen. Pål Sverre Hagen spiller bra. Jeg ble litt tatt ut av det her og der. Han har liksom en litt særegen spillestil, men det var også en del scener der han virkelig nok han ut av parken. Men jeg vil også dra frem Christian Rubeck. Jeg likte hans portrettering godt. Bare hans tilstedeværelse liksom i filmen. For så vidt også Pål Sverre Hagen. Og egentlig alt skuespillet var bra, synes jeg. Det er en del snakking i filmen, og filmen har heldigvis den kvaliteten at det, eller hvertfall for meg da, at jeg bare likte å sitte og se på de prate, høre på dialogen. Men apropos dialogen, husker du jeg sa facepalming? Nå kommer det. Roald Amundsen sier i forhold til, uten at han mener sammenlignet med. Og en annen karakter sier de jager meg like etterpå han også. La meg ta på meg lærerbrillene, som jeg ikke har med meg akkurat nå. I forhold til betyr sammenlignet med. Kun det! Kun det! Kun det! De siste 10 årene eller så har folk begynt å bruke det om alt mulig annet. Om, for, på, angående, til, når det gjelder, i henhold til. Men i forhold til betyr bare sammenlignet med. Ok, bare google det hvis du ikke tror på meg. Kan du ikke bytte ut i forhold til med sammenlignet med, så bruker du det feil. Og det er virkelig en skam at det har finnet sin vei inn, at det har slippet gjennom i manuset til en film som koster millioner å lage. Er det ingen med basic norsk kunnskaper som var på filmsettet eller som har lest manus noen gang? Herregud! Ok, nok om det. Sorry, det er ikke meningen, bare det irriterer meg så innmari. Og jeg ble så til de grader tatt ut av det. Det var sånn her, ok, et nytt fenomen. Wow, ei, det her er ikke gammelt allikevel. Og så er det litt, språket høres av og til litt modern ut. Og bare, Amundsen, skal du til Nordpol, eller? Ok, det var ikke så gære da, men det var et par ganger som var det sånn, ja, ok. Roald Amundsen var ikke noe helgen, han var ganske douchebaggy. Det viser de her. Det er jo ikke uvanlig blant folk med voldsomme ambisjoner og sånn at de er at noe annet må vike. Ofte er det dessverre familien. Men det kan du finne ut om selv hvis du ser filmen. Så, 7/10 til Amundsen. Jeg var for det meste engasjert, underholdt, veldig imponert over det visuelle, spesielt sminken. Veldig lite imponert over i forhold til feilen. Jesus Christ. Ok, takk til mine patrons. Dere sier ikke forhold til det. Neida. Du har nå sett en fin Frost-video. Hvis du likte det du så, finnes det masse mer. Husk å abonner, lik, del og kommenter. Så prates vi i den neste videoen.